Hallo! Så denne uka på Daily Vloggers TV, som dere sikkert har skjønt, så har vi Challenge Week, som basically går ut på at hver video skal inneholde to challenger, altså du skal challenge, skal utfordre den som er før deg, og da må du gjøre den challengen selv. Og så den som er før deg, ja, eller den som er etter deg da, den skal utfordre meg til å gjøre noe også. Dere har skjønt greia. Og jeg utfordrer Miriam til å gjøre The Water Glass Challenge, og mitt glass med vann er sånn, så vi har cirka like mye vann. Og tiden jeg skal prøve å slå er 7.93. We ready for this? Så jeg har timeren her. Klar, ferdig, gå! Nei, ikke på kamera. Så... jeg klarte 5.08. Ha! You're beaten! Don't do this at home because you're gonna get really hurtful in your tummy. Så Lisa, som basically er ny her på Daily Vloggers TV, siden du ikke har fått med deg det, som er og hun utfordrer meg til å gjøre the cotton ball challenge, men, ikke, men siden jeg ikke har cotton, så blir det the ball challenge. Ja, som dere kan se. Vi har 5 forsøk, og Lisa klarte 6 stykker. Så jeg skal bare surre det her rundt. Og her har jeg alle de cotton ballsene. Oh my nose is itching. Ok, så jeg har 5 forsøk. Starting now. Det er datter 2. Den er noe berget her for å plukke de opp igjen. Oh, impressive! Så jeg klarte... 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18, 19! Så, ha! Beated YouTube. Så jeg vant! Woho, seierstans! Dette var min søndagens video. Dette var min søndagens video. Good grammar, Elise, good grammar. Dette var min video for dagens søndag. What? Dette var min video for denne søndagen. Jeg håper dere likte den. Og vær snill og gi meg en tommel opp for at jeg vant begge challengene. Jeg har veldig vondt i magen etter å drikke det glasset her med vann, så jeg tror jeg bare skal avslutte nå. Tusen takk for at du så på. Det jeg skal ikke avslutte enda. Neste uke så har vi Ask Daily Vloggers TV og volume 2, men dette er volume 1 for meg, because I got recently placed here. Men det betyr basically at dere må hashtagge Daily Vloggers, at dere må hashtagge Daily Vloggers TV på Instagram med spørsmål, og dere kan stille alle et spørsmål, eller stille hver enkelt et spørsmål, da må dere bare skrive hashtag Daily Vloggers TV, eller hashtag DVTV, nei, Daily Vloggers TV, I don't know. Og da setter navnet etterpå, sånn at vi vet hvem det går til. Og så kan dere også stille spørsmål i kommentarfeltene. Så det kan dere også gjøre. Da må dere huske å skrive navn, eller alle. Ja, dere skjønner. Men før jeg avslutter, så vil jeg bare si at i dag er det jo 1. desember, som ikke bare betyr at det er 23 dager til. Oh my god! Det betyr også at... julekalenderen starter jo i dag, og vi har også tenkt til å ha en julekalender her på Daily Vloggers TV. Bare for å egentlig takke dere for at dere er så hyggelige og snille, og fordi vi har nesten 4000 subscribers, som er sykt mye mennesker. Jeg skal bruke det eksempelet som alle andre bruker. Se for deg nesten 4000 mennesker i et rom, eller bare rett foran deg. What? Men derfor har jeg en liten gave til dere da, og den har jeg kjøpt i anledningen til dette. Og noen av dere kommer sikkert til å elske den, noen av dere kommer sikkert til å hate den. Men ja. Det er lue som det står hashtag lull på, og i dagens samfunn så må man jo ha litt hashtag lull. Voice crack. Så denne kan dere vinne, og den er selvfølgelig ubrukt, og
en liten sånn søt pakning. Hallo? Hei, du, jeg vet deg. Å nei, du hørte spørsmålet rett ut. Jo, at jeg sitter og filmer video nå, men hva må de gjøre for å være med i trekningen? Jeg sitter og filmer en del av TV-videoen min til søndagen, men hva må de gjøre for å være med i trekningen? Ja, ok. Ja, da gjør jeg det. Ja. Ja, men da gjør jeg det. Greit, men takk skal du ha. Ok, ha det. Så det dere må gjøre for å bli den heldige vinneren av denne luen her, den er forresten fra Kubus, er å bare legge igjen en kommentar med e-postadressa di under. Dere må også abonnere til kanalen. Obviously. Og hvis du vil, så kan du også være snill og gi videoen en tommel opp, som jeg sa tidligere, for det gjør meg veldig, veldig glad. Så da håper jeg at dere liker premien, og at den heldige vinneren blir fornøyd med denne, og neste søndag så kommer jeg til å trykke vinneren av denne her, så en eller annen gang i videoen så kommer jeg til å trykke vinneren. Så jeg håper at dere likte denne videoen, at dere liker gaven, og så håper jeg dere har en fortsatt fantastisk søndag. Tusen takk for at du så på, og så snakkes vi i min neste video, eller på hovedkanalen min. Hvis du ikke abonnerer på den, så gå og abonner på den om du vil, for der legger jeg ut videoer jevnlig, ikke bare en gang i uka, kanskje, av og til. Whatever. Tusen takk for at du så på, og så snakkes vi neste søndag. Ha det bra! Det er ikke lett å være kreativt barn, når alt du får... Nei, jeg skal avslutte.